how'd you see when you look at the horizon? Okay. No. Greia her, kompis, som har havnet i et sykt toksisk forhold, og jeg lurer på, hva er typiske red flags? Chris, hva er typiske red flags for toksisk forhold, egentlig? Nei, jeg vet ikke, hvem tenker på da? Er det Ravn, eller? Nei. Nei. Kanskje dere kan svare meg i scenen? Kommenter. I give you my word, that's what I stand on. Loyalty and trust is what I stand on. Family and love is what I stand on. Talking big, big. I knew that one day that I could make it big, big. I'm talking high to stay smoking without a sense. Now we get up and do roll like we got a big rig. It's getting serious. I know you're curious. De dirty chatter Aurora senere eller noe sånt. Når stikker du bursdagen til Emma, forresten? Hey. Hæ? Bursdagen til Emma. Jeg kan sende deg en melding i senden, så kanskje du svarer. Hva er greia nå? Du har jo ikke snakket med meg på flere dager. Ja, er det så jævlig rart, da? Når du bare stikker på fylla og drikker og bare... Ja, men du kan jo være med. Du vet jeg ikke drikker alkohol. Ja. Men så er det jeg tar meg av TikTok og eventbookinga. Ok, men hallo, hør på meg. Jeg kan ikke synge. Kan du ikke bare ta en liten trall, da? Men følte det, du? Hvordan tror du det føles da for meg når du stikker ut? Drikker deg dritings, danser naken på bordet for alle kompisene mine som snapper deg. Kom igjen, da! Jeg hadde faktisk på meg BH. Wow, grattis. Det er sånn å være en bikini. Hva er det du driver med? Jeg har bare stikt ut sånn som du alltid er. Emma! Vet du hva? Nei. Vet du hva du skal få et bursdagsgave fra meg? Nei! Jeg skal skrive ferdig den siste låta til albumet ditt! Ja. Ellers kan du begynne å drikke litt mer alkoholfritt. Det har vært en fin bursdag. Nei, jeg skal skrive! Hallo? Er det noen som har en pen? Men Erik, det der stemmer faktisk ikke. Det gjør jo det. Nei! Emma, er ikke du enig i at Chris har havnet i et sykt giftig forhold? Hva? Ja, nå var damernes tvunget til å slette alle barisvideoene sine fra TikTok. Nei, men jeg har ikke pratet med Aurora på flere dager engang, så ikke tenk på det. Workout trakk seg fra samarbeidet vårt, fordi hun slettet videoen. Og Chris, jeg har sett zoomen din nå. Du har jo slettet alt hvor du viser hun. Ok, så det interessante her er vel egentlig at du er inne og stalker etter barisvideoer? Hva faen er greia med det? Det er ingenting med saken å gjøre, men du har jo endret deg. Du blir jo kontrollert, og du har blitt sykt kjedelig. Ok, hold kjeft. Erik, du skal begynne å tenke litt over hvordan du prater om Aurora foran meg. Hun er mine beste venninner. Og du, Chris, du skal faen meg begynne å sette mer pris på at du har noen i livet ditt som bryr seg om deg, og som du kan bry deg om tilbake. Se å få ræva ut da. Rumpene deres. Det betyr jo ikke så mye at du ikke er tagget på det ene bildet. Nei, altså, hvor mange bilder legger ikke vi ut av hverandre da? Ja, men det er ikke det som er greia. Det er hvorfor, jeg skjønner ikke hvorfor du ikke tagger meg i det bildet. Jævlig godt potet. Fikk du med at workout brøt samarbeidet med Chris, eller? Ja. Det var kontraktsbrudd å slette dem TikTok-videoene. Ble det litt mye for deg, eller? For mange søte jenter som slidde inn i DM-sen til Chris, så du fikk ikke å slette videoene.
Jeg vet ikke helt hva du... Altså, jeg visste at du var giftig fra starten. Helt siden gangen du blokkerte mobilen hennes da du begynte å date. Altså, det er jo ikke sant. Hva får du egentlig ut av å ta fra Chris det han er glad i? Han er jo ikke seg selv lenger. Chris var en glad fyr, han. Helt til han møtte deg. Men du bare kontrollerer han. Du er sykt manipulerende. Altså, du tror at du Stein er beste kompis så jævlig godt. Grunnen til at han slettet alle disse matbilerne sine. Gutten har spiseforstyrrelse. Han spiser ikke og kaster opp i hytt og pine. Chris? Du blir her. Jeg tror du skal ha litt vann, ja. Hei, Chris! Chris! Er det Aurora sier sant, eller? Hun sier at jeg ikke kjenner deg engang. Ja, men herregud, Erik, du gjør jo det. Ja, men er det sant? Det hun sa om mat og... Vi snakker jo ikke så mye om sånne ting. Nei, men jeg tror bare ikke du skjønner, ok? Nei, men jeg gjør jo helt sikkert ikke det. Har jeg pushet deg for hardt? Med all treninga og... Det har jo alltid vært vår greie. Nei, nei, det er ikke din feil. Det er ikke din feil at jeg er sånn. Jeg vet bare faen ikke hva som feiler meg, ok? Chris, det er jo ingenting som feiler deg. Jeg prøver bare å hjelpe. Faen, du er jo lillesøstra mi. Det er jeg som skal passe på deg, det er ikke du som skal passe på meg. Chris? Hei, du. Jeg kommer snart, jeg bare snakker litt i telefonen. Bare gå og legg deg, du. Ok, hvem snakker du med? Nei, jeg prater bare med Erik. Bare gå og legg deg, du. Jeg kommer snart.